Veien er den største transportformen målt i mengde, men òg den mest ulykkesutsatte. Det er den som krever mest liv i norsk transport. 208 mennesker mista livet på norske veier i 2010. Det var fire færre enn året før, og det laveste tallet på 57 år. De 208 som mista livet, var bilførere, bilpassasjerer, motorsyklister, syklister og fotgjengere. Det var ingen mopedister som omkom på veiene i 2010. 76 av de omkomne var menn. 9130 personer ble skadd i trafikken i 2010. Det var 714 færre enn året før, og det laveste tallet på 44 år. Trafikksikkerhetstiltakene er omfattende, og retter seg mot alle deler av trafikksystemet. Det vil si, veien, Kjøretøyet, lovgivningen og trafikanten. Veiene kan gjøres tryggere ved bl.a. å anlegge sykkelstier, midtdelere og fartshumper. Veiens forløp gjøres enklere, og ulykkesutsatte strekninger blir utbedra, slik at sjansen for ulykke blir mindre. Kjøretøyene blir sikrere gjennom stadige forbedringer. I kjøretøyene bygges det inn en passiv sikkerhet, som bjelker i dørene og en stiv kupé. Fronten gjøres mjukere for å redusere skade ved påkjørsler. Den aktive sikkerheten er bl.a. kollisjonspute og beltestrammere. Yrkestransport med tyngre kjøretøy er underlagt kjøre- og hviletidsbestemmelsene. Disse regulerer bl.a. hvor lenge sjåføren kan kjøre bilen, og hvor lange pausene må være. Overfor trafikanten, og da særlig de unge, arbeides det med å skape gode holdninger. Dvs. å utvikle kunnskap og følelser som stemmer med regelverket og trafikksystemet ellers. Gjennom føreropplæringa skal du få den kunnskapen og de ferdighetene som er nødvendige for å ferdes som sjåfør på egen hånd.